Allez, bon. Hold den løkka. Har du tak på den, så kan bråle seg selv, eller? Kan det gå med vanlig kniv, da? Nei, jeg står det inne. Er det fransk lepp? Er det fransk lepp på gang? Nei, han har kjellet seg på. Er han fortsatt i livet? Ja, han lever i beste velkomne. Det frekeste laget, egentlig. Det er verdens like, det er jo kronert, jo. Nei, det var jo. Det er jo noe gjort. Ja. Men han er stor og fin. Nei, det er så stor som en kronert. Kjærlig, ass. Hvordan fikk du se den da, Erik? Nei, det var ikke vanskelig å se den. Det var vanskelig å tømme søppel. Han hadde litt å gå på, så han fløy frem og tilbake her. Han hadde litt strå. Så vi kjørte det på. Ja. Det går godt over. Kanskje passer det litt med flepperen opp. Ja. Hvordan ligger han? Du har Erik, du kan gå på andre bussen du også. Ja, jeg tenker han kommer til å løpe mot deg kanskje, Erling. Ja, Det er sånn at vi ligger oppe.
glatt. Ja. Det er langt over.